Først og fremst gratulerer med seieren, men hvordan føles det nok en gang å vinne kvinner elite? Veldig bra. Veldig artig. Du ledet hele veien. Var det taktikken din? Ja, det var i hvert fall å splitte feltet oppover til Skramstad, så planen var å kjøre hardt oppover der og prøve å få lykke. Så det var akkurat det lykkes. Hvordan har forberedelsene vært? Nei, de har vært grei. Jeg har ikke sittet like mye år som i fjor, men jeg følte jeg hadde en bra dag og formen kjentes bra over fjellet, så det er artig. Hvordan har stemningen i fjellet vært da? Det var veldig mye folk og bra stemning hele veien, synes jeg. Så det er artig at jeg er tilbake fra litt sånn pandemi. Ja, du har deltatt i Birken flere ganger før. Hva er det som gjør at du stiller opp år etter år? Det er veldig fin drikk, og det er noe med stemningen hele veien, og veldig mange har et forhold til Birken. Så nei, det har bare vært en fast begivenhet, egentlig så nålig. Så ja, så er jeg så heldig å ha en pappa som er hjemme og kjører, så det er greit.